Okej, så då har vi kommit oss på Real Club Padel Marbella. Det är en ny dag, nya möjligheter, du vet. Vi ska träna legs idag. Starta med en sån squat press variant. Så det blir bra, det blir blytungt. Klockan är nu lite över 10. Vi försöker komma oss tidigt på gymmet idag. Få lite ut av dagen. Let's go. Så en liten tur inom søsmaskina och träna. Kom du se in i? Viktigt att träna insida lysken ute. Mest sista huset. Leg extension for the quads, sykt brutalt, og så legger jeg etterpå. Blir den større? Går ikke an til å få dem større. Jesus Christ! Da var det en rack på ekte. Thank you! Dette er viktig for morgenen vår. Vi har levd på Mac'eren og Taco Bell og McFlurry og sånne ting. Så dette trengs, altså litt ris og biff. Vi befinner oss på Real Club Padel Marbella sin restaurant bak her. Vi skal nyte dette, og så hopper vi til neste scene. Nei, vent. Vi tar en taste test først. Åh, damn! Åh, det kjenner jeg allerede gjorde susen i magen, ass. Det bør være godt, for da må det her koste oss over 200 kroner hver. Yes, sir. Det er så viktig, ass. Åh, det er digg, ass. Nå er det game time, baby. Ok, da har vi kommet oss ned på Porto Banusa her. Vi skulle først inn på Zara og kjøpe en caps. Men det var selvfølgelig søndag da, kom vi på nå. Den føles liksom ikke helt søndagaktig ut her da. Det er liksom ikke samme vibe som i Norge. Så da skal vi egentlig bare dra ned på stranda her og få noen fine droneshots til de andre videoene. Det er bare helt nydelig å gå her nå på kvelden. Det begynner å bli sent, så sola trekker seg nedover i, hva skal vi si, øst blir det her, vest. Et eller annet. Hva skjer på bakgrunnen liksom her da? Det er så. Sceneryen her er perfekt nå. Det er varmt, deilig. Der er vi i en beachclub. En annen er borte der. Spiller sånn fin og chill musikk. Men nå er vi sulten. Er den din? Den er så sykert, ass. Jeg kjøper den på siden av. Ja, den ser helt banging ut. Ja, bro, jeg skal ta smak. Det er godt å måle tastes der da. Med litt sour cream, og litt salsa, og litt cheese. Fy faen! Du må prøve. Her har vi jo alt mulig rart, da. Hva er det jeg har bestilt, da? Hvorfor har jeg det her? Jeg vil ha sånn. Hva
men over til det andre. Emil sa jeg måtte kjøpe en crunchy wrap. Første gang jeg spiste, ok? Ja. Ikke sant, bro. Terningkast. Du må si 6, for det dritsulten, ass. Ok, den har jeg sett. Men digger at det sånn der, sånn her, inni jo. Mm. For den crunchen, jeg elsker den crunchen. Martin hente nøklen til huset, altså skremmen, for han tror jeg at jeg er veldig leta. Hallo! Vi visste det, ass. Nei! Vi var så forberedt med. Nei! Vi var så forberedt med. Før jeg kommer ut i hjørnet, så holdt jeg pusten i meg. Faen, jeg har sett. Her er plassen som vi bor på, bare skje fargene. Det er så luksus her. Men vi varmer opp i morgen, for i morgen skal være en syk video til hans kanal. The Rock sin morgenrutine. Det blir tortur. Jeg kan si så mye som at vi må stå opp klokka 4. Så at dere har sett noen videoer, hopp bort til min kanal. Om dere ser noen videoer litt sent, hvertfall. For vi skal stå opp klokka 4 i morgen tidlig. For da The Rock bruker å stå opp. Bli med på verandaventyr. Nei, så bra det ikke kom. Nei, tenkte egentlig bare slå meg ned på verandaen og prate litt. Det har vært litt full fart i vloggene, så jeg har ikke fått gått sånn in-depth på, ja, hva jeg føler om turen og litt sånn skjære ting. Det var vel kanskje 2 måneder siden vi planla den turen her, og så har egentlig tida bare gått sånn fra oss. Gikk litt sakte i starten, men etter hvert så gikk det ganske fort. Vi har koset oss veldig nede her, vi har gjort veldig mye rart. Vi har fortsatt en god stund igjen på turen, så det er ikke noe avsluttende moment her, for å si det sånn. Vi skal gønne på videre og redigere og filme med mye content, så det blir bra, og jeg håper dere liker videoene vi filmer herfra. Det koster jo selvfølgelig litt å dra på sånne ture og sånne her, men jeg mener dette er en investering. Du vet aldri hva som skjer i livet ditt, så hvorfor ikke ta muligheten til å gjøre det du har lyst til å gjøre, nå med en gang. Sitt hjemme og tenk på at det er noe du har lyst til å gjøre, eller finne på, eller et eller annet, bare gjør det. Det verste som kan skje er at du lærer av det. Og det var bra. Ok, nei, men jeg gidder ikke gjøre det her alt for langt. Tusen takk for at du så på denne videoen her. Legg igjen en like hvis du likte videoen. Abonner hvis du er ny. Abonner til Emil Olsen Fitness. Så snakkes vi i morgen klokka 4 på hans kanal. Åh, det blir dumt. Ha det bra.